Ja, nu er vi på Forup Sjøcamping, og her får du høre noen ord av en av eierne. Velkommen til Forup Sjøcamping. Vi ligger jo i et, jeg hedder Inga i øvrigt, men vi ligger jo i et dejligt område, tæt på Legoland og Løveparken, og der er jo masser af natur herude. Vi ligger lige ned til søen, Forup Sø, og så er der Jellingskov. Og vi har mange ting til børn, både swimmingpool og legepladser, og der er også muligheder for rigtig dejlige, rolige pladser, hvis man kun er to afsted. Og så vil vi også sige tak til Autoklub Norge, for at besøge os, og vi glæder os til et godt samarbejde. Og det er svært. Ja. Ja. Har du mye besøg af folk fra Norden her, eller er det mye, jeg ser veldig mye hollandere her? Ja, altså vi har rigtig mange fra Norge og Sverige, ja. Men også rigtig mange fra Holland. Ja, ja. Og det er jo måske fordi min mand er hollænder. Oh, ja. Ja. Ja, det er nok. Ja. Ja. Da ser jeg veldig mange af de her. Ja, det er det nemlig. Men stort sett, du har jo veldig fin plads da. Ja, helt sikkert. Ja. Og da har vi fått med det vi trenger. Ja. Og da sier Autoklubb takk for oppholdet. Og vi kommer tilbage. Det lyder godt. Ja. Hej. Campingexpressen. Så vi kører rundt på camping med ungene. Lekepark. Ja, det er en stor lekepark da. Mellom treet ligger sjøen. Her borte har vi noen danske piger, ikke hva de heter. Filmer vi litt om til. Få med som begynner vi. Det står rolig til, ikke? Det knaser på den lysen. Måtte stå litt rolig med filmer. Ja. Forups sjøcamping. Kjempeflott. Her har vi enda en lekepark med masse tilbehør, holdt jeg på å si. Ganske stor. Forup sjøcamping, sett fra veien. Her står bilene på veien, campingvognene, og her borte står en kjempestor kabe. Og her ser vi oppover mot badet. Her er det travelt. Og her borte står en av gjestene som vi får intervju litt. Vi har en dame her som vil si noen ord. Og hun sier at det er nærme til Legoland her, og det er det jo. Hvor mange mil er det? 2 mil. Og det passer midt i blinken og hiver seg litt i badekarret etter han kommer fra en stressende dag i Legoland. Her er vi kommet til avdelingen for familier. Her var det rent og pent. Her er rent og pent, og her har vi et familierom, og de er egentlig ganske store.
Her er det bare å dra kortet når vi skal dusje. Nå er det da WC da. Rent og pent. Lyst og fint. Her er det separate. Bare dusj. Så store rom. Veldig store fine rom. Så har vi en egen avdeling her, ser vi. Det ligger masse hytter etter hverandre. Ja.